Jesus, hør oss når vi ber. La oss få legge av våre bønneemner til deg. Vi ber for Fredheim, alle som har oppgaver der, alle som er i sving akkurat nå, det tekniske, men aller mest det åndelige, at ditt ord, at ditt evangelium, at ditt kall lyder klart og rent. Jesus, la det skje, at mennesker får høre og høre seg frelst. Om de sitter på de løgneste plasser, nå de. La mange høre på P1 akkurat nå, av de som skrur på radio. Og så ber vi deg, Jesus, for Marit Hauge. Hold nei di hånd. Du vet hva hun trenger. Du er henne overlege. La hun få en time hos deg både nå og få lov å være i din omsorg hele veien. Vi ber om legedom og helbredelse for henne. Og så ber vi for hverandre med seg sammen her nå. Jesus, du vet hva vi trenger. Du vet hva som er vårt innerste og djupeste behov for å leve livet vårt sammen med deg, for å tjene deg, for å leve i den plan du har for våre liv. Led oss, fyll oss og preg oss. Det ber vi om. Så ber vi for våre hjemmeforsamlinger. Jesus, vi ber om vekst. Vi ber om at folk må bli frelst, at våre forsamlinger må få lov å være sunne og hvile i ditt ord, og gå med ditt ord og leve ut ditt ord i våre nabolag og heimbygder. Amen. Da har jeg gjort et lite bytte. De i komiteen fikk noen stikkord fra meg før helgen, men jeg har gjort et lite bytte akkurat for i dag, og det trenger ikke noen merke hvis ikke jeg sa det selv, men nå sier jeg det. For jeg kommer til å dele noe med dere så slo ned i meg her på Oknaturen for et par veker siden, og vi så det i lunsjen og leste et andagsstykke. Så det vil jeg dele med dere, og det er en påminnelse som jeg tror kan være en vekker og en glede og en frimodighet, men også en himmelsk bestilling og forventning til våre liv. Så derfor så deler jeg det med frimodighet når vi har tema Lysvågen, og så blir tema akkurat for i dag et tempel for den hellige ånd. Og da leser vi fra 1. Korinterbrev 6,19, og der står det: «Vet dere ikke at kroppen deres er et tempel for den hellige ånd som bor i dere, og som er fra Gud? Dere tilhører ikke lenger dere selv.» Andagsboken vi leste i den dagen jeg dette bibelverset slo ned i meg, den fortalte om en mann som ikke trodde på Bibelen, ikke var en kristen, men som fikk lagt en bibel i nevene sine, og så var det en som spurte: «Kan du ikke lese? Kan du ikke gjøre deg kjent med vår tro, med vår religion, med vår frelser?» Så leste han Bibelen, og så møttes de etter lang tid, og så sier han som hadde gitt han Bibelen, så sier han: «Har du lest?» Å ja, han hadde lest. Han hadde lest mye, og han hadde vært gjennom Bibelen i hvert fall en gang. Og så forteller han da at på et spørsmål fra han som hadde gitt han Bibelen, der han lurte: «Er det noe som fascinerte deg, eller begeistret deg, eller fikk deg til å undres, spesielt når du leste Bibelen?» Så sier han: «Ja, det der med at dere som er kristne tror at dere er et tempel for den hellige ånd, det synes jeg er merkelig. Det var en snodig tanke. Det hadde jeg aldri forventet at Bibelen delte. Vi er et tempel for den hellige ånd. Og det er ikke bare, håper jeg, i samme konsekvens som Maria og Josef måtte når de kom til Betlehem. De hadde sikkert sett for seg et flott herberge, eller en veldig greie plass, en omsorgsfulle greie familie som åpner hus og hjem, spesielt i deres trengende situasjon, en høygravide unge jente, og så ble de henvist til en stall. Og det var jo heldigvis en midlertidig boplass. Jesus bodde ikke lenge der. Så ble de buende en stund i Egypt, om det var på et asylmottak, det var det antagelig ikke, men de var i hvert fall flyktninger i Egypt. Og så for de etter hvert opp til Nazaret. Kanskje de flyttet inn i en
en slektsbolig til Josef eller Maria der oppe, og så ble det deres boplass. Og når vi leser om Jesus videre, så flytter han egentlig til Kapernaum, men ingen fast adresse der heller. Når den hellige ånd sier at han har meldt flytting inn i oss som tror, er det bare midlertidig? Er det i påvent av noe bedre? Er han hele veien på utkikk etter noen andre han kan flytte over til, for han får en bedre tomt? Han får en oppgradering ved heller å flytte inn i noen andre? Nei, det er ikke det. Det er en permanent, en vedvarende og en livslang boplass. Den hellige ånd har flyttet inn i ditt hjerte, i ditt liv, for å være der for alltid. Det er hans plan, og jeg håper det er din plan også, at du vil ha, du vil gi logi, du vil ha Guds hellige ånd, du vil ha Gud selv i ditt hjerte, du vil ha Jesus i ditt hjerte, og det har du sagt, vær der for alltid. Bu der alltid. Flytt aldri ut. Og det kan vi godt si til Jesus i bønn. Det kan vi godt si til den hellige ånd. Gå ikke fra meg. Vær som meg alltid. Og så igjen, en liten tur innom Israel, så har Berg tog meg, og så der vi var i 3 måneder i fjor. Vi reiste mye rundt i denne en gammel Toyota Hiace. Vi passerte 350 000 med denne bilen når vi var der nede, og kjørte nesten 7000 kilometer i løpet av den tiden vi var der. Så vi trålte landet. Noen plasser var så interessante at vi så de 2 ganger, men vi reiste rundt og så, leide etter sporet til Jesus. Hvor har han vært henne? Hva slags kulisser, hva slags omgivelser var det de utspant seg i, disse bibelske, spennende fortellingene? Og her ser dere ungene sitte bak, jentene på andre rad, og guttene bakerst på 3. rad, og så humpe rundt på litt humpete veier. Det virker av og til så de hadde hatt telehiv i Israel også, men det var nok en andre utfordring som gjorde at det humpte litt, men det var mye gode veier. Flott å kjøre i Israel. Så det er lett å anbefale å ta seg en tur, leie seg en bil, og reise rundt og se dette landet, hvis du kan tenke deg det. Og så kom vi til denne byen da, til Nazaret, oppe i fjellene, oppe i Galilea. Og ligger jo ikke spesielt høyt denne byen, men han ligger oppe i et fjellparti over, litt oppføre Israelsletta. Og så var vi der oppe og så for oss denne plassen der Jesus hadde sin bopel på foreldrene sin adresse, bodde hjemme som mor og far, helt opp til han var ca. 30 år. Så ser vi for oss at de var i disse gatene Jesus sprang, lekte med klassekammeratene sine. Det var der han både lærte forskjellige leger, han lærte et fag, han var en lydig gutt, står der. Det var ikke kjenn å få fra mor og far på en lydig gutt som skilte seg ut, og kanskje sette litt grå hår og lagte litt irritasjon i vennegjengen over at han var så alldeles plettfri og aldri lagt noe tull. Og så skilte de seg ut, de andre i nabolaget. Ingen var som Jesus. I dette området sprang han. Han ble enda til, etter han hadde flyttet derifra, prøvd jakt utfør et stup. Hvorfor en kant eller hvorfor et stup det var, det vet vi ikke, men det er et par knauser og bratte stup på flere kanter av byen, så akkurat hvor det er ikke så lett å si, men det er lett å se for seg at en eller annen plass skjedde det. Folkemengden forstod at Jesus sa om seg selv at han var noe mer enn en vanlig gutt fra Nazaret, en vanlig mann fra Nazaret, og da prøvde de å hive han ut føre, for de mente de visste mer eller nok om han, til å ikke tro på denne røverhistorien. Og så kom vi til Kapernaum, byen et stykke nordøst for Nazaret, der Jesus flyttet. Og Jesus kjøpte seg aldri leilighet. Kanskje hadde han ikke spart nok. Kanskje hadde han ikke vært flink nok med pengene. Men vi vet jo ikke helt hvorfor han ikke gjorde det.
Og når vi gikk rundt i Nasaret og så vi at det var jo bittesmå hus, så det ut som mange av de som hadde stått der. Og de var bygd av stein, og kanskje noen hadde klart å gjøre det til veldig låge kostnader. Hvis de bare fikk seg ei tomt, så var det bare å gå rundt og samle stein, og strandkanten rett ned forbi var tjukk av stein. Kantet til stein var sikkert, det var mye enda i dag der nede i strandkanten, så kunne det vært god bygningsstein, ser jeg for meg. Så jeg tror noen kunne bygge mesten uten å spandere en mynt omtrent, hvis de bare på en eller annen måte klarte å bytte til seg en liten tomt i utkanten av byen. Så Jesus kunne ha gjort dette, men han gjorde det ikke. Jesus la seg inn på folk. Jesus var hele veien med dette spørsmålet. Hvem kan jeg sove hos i kveld? Hvem kan jeg sove hos i natt? Hver gang han kom til byen, så trong han logi hele veien. I denne byen så helbredde han Peters svigermor. Det var jo også i denne byen han holdt en samling, og det var så mye folk i det huset at de plutselig så at noen rev sånn tak over hovedet på dem. Og det kan jeg si, det er vanskelig å finne ut hva for et hus det var, for det var ikke tak igjen på noen av husene der lenger. Så det var ikke lett å finne ut. Så det har de gjort på alle hus nå i Kapernaum. Vår Gud er en Gud som trenger logi. Ungene våre ble skuffet når de fikk se modellen av hvordan tempelet hadde sittet ut når Jesus var innom i Jerusalem. Det så ut som en flott bygning. Og det var det. Men det ble ødelagt. Og de ungene syntes det var veldig trist. Tenk at noen kunne være så rå og brutal og rive ned noe så flott. Så romerne gjorde i år 70. Men vår Gud, han har ikke vært en Gud som har ivret. Det er kun tempelet han ba om å bygges i sin tid. Jesus ble aldri med på tanken om å bygge hytter, sette opp bygninger. For Jesus hadde én tanke. Han vil bo i menneskers hjerte. Han vil ha deg og meg som bopel. Som boplass. Det vil den hellige ånd, det vil den treenige Gud. Han vil flytte inn i våre liv og i våre hjerter. Sånn er vår Gud. Og det ble litt sterkt for meg, for det er et bibelvers jeg har lest mange ganger, og mens jeg da så det nede i Israel og leste dette bibelverset, så gikk det en tanke opp for meg som jeg har lyst til å dele med dere nå. Fra Matteus 8 så står det: En skriftlærd kom til ham og sa, «Mester, jeg vil følge deg hvor du enn går.» Jesus svarte, «Revene har hi, og himmelens fugler har rede, men menneskesønnen har ikke noe han kan hvile hodet på.» Det har jeg alltid tenkt, det er et teit svar. Han svarer ikke på spørsmål. Hadde det vært en journalist i NRK som hadde spurt, så hadde han sagt, «Du svarte ikke på spørsmålet, la meg gjenta.» Men Jesus svarte på spørsmålet. For det å følge Jesus, det handler djupest sett om å gi Jesus rom og logi. Det er det Jesus ber om. Jesus spør, vil du fylle meg? Og hans djupeste spørsmål er, altså, kan jeg få flytte inn til deg? Kan jeg bo? Kan jeg få være en leietager for resten av ditt liv? I resten av ditt liv, i ditt hjerte, i dine hender og dine føder. Jeg vil bo hos deg. Hva slags boforhold trenger vår Gud? Vi skal lese i Jesaja 57,15. Så sier han som er høy og oppbøyd, han som troner for evig, den hellige er hans navn. I det høye og hellige bor jeg, og hos den som er sønder, den som er knust og nedbøyd i ånden. Jeg vil gi ånden liv, hos dem som er nedbøyd. Gi hjertet liv hos den som er knust. Jesaja 57,15. Vår Gud er ikke en kresen Gud. Der er mange religioner. Til og med den bitte lille religionen Bahai har jo et tempel som tar pusten fra de fleste av oss oppe i Haifa. Og all slags små løgne religioner har noen tempel og bygninger bygd til Guds ære, så er helt enorme. Ja, det er nok av kjerker, og det er nok av flotte bedehus, men ingen
er tempel i den forstand at de er helligere enn andre, at de er viktigere for vår Gud, at de er viktigere for vår tro enn andre bygninger. Men sånn er det med andre religioner. De har sine spesielle, gedigne, påkostet praktverk av noen bygninger. Vår Gud har deg og meg. Han bor i oss. Og i 2000 år nå så har jødene ønsket å bygge opp igjen tempelet. Og det har ikke lagt seg til rette for dem en eneste gang. De håper og lengter i dag. Og Gud ser ikke ut som han har gitt dem drahjelp i det prosjektet. For Gud har andre byggeprosjekter. Det er du som er Guds byggeprosjekt. Det er meg og deg. Det er ikke oss han vil bo. Og han er ikke kresen på tomt, eller materiale, eller tilstand. Når han ser deg, så sier han det samme, så disse her eiendomsmeglerne sier når de skal prøve å beskrive en forferdelig nedsleden og slarva bolig som de skal prøve å selge, så sier de at det er enormt potensiale. Sant? Dere har lest det dere også. Stort potensiale. Men det sier Gud når han ser på deg. Visste du det? Gud ser på deg og sier, her er en nydelig bolig for meg. Om endre ting som ikke er i sin skjønneste orden, her vil jeg bo, sier Gud til deg, om deg, til si Helligånd, til sin sønn, la oss ta bolig her. La oss ta bolig her. La oss bo så dette mennesket. Her er et potensiale. Og så kommer Gud og flytter inn, så hvert menneske så sier sitt ja til han, og han flytter inn med sin nådegave, med sin kraft og med sin tilstedeværelse på en sånn måte at enkle hverdagsmennesker kan bli et redskap for evigheten og for Guds rike. Store ting kan skje fordi Gud flytter inn i deg og meg, og våre liv, vår tjeneste, kan bli enormt spennende. Disse disiplene Jesus hadde med seg, de fikk oppleve store ting. Og Jesus ser potensialet, Jesus ser en mulighet i deg. Ikke fordi du er nødvendigvis et hove høyere, du er flinkere på mange måter enn de fleste andre. Nei, han ser et potensiale. Hvis du vil bøye deg for han og innvie ditt liv, ja, så kan det skje ting som han kan gjøre. For vår Gud er en Gud som elsker opppussing og oppgradering. Han ser at han vil arbeide. Han er arbeidsom. Han er klar til sånne prosjekter der han kan ta mennesker som ting har gått gale for, og begynne på ny, oppgradere, opppusse. Og det er planen han vil gi til oss alle. Og derfor så tar vi oss bryet med å lese fra Salme 51, vers 12, der David leser og ber si bønn, Gud, skap i meg et rent hjerte, gi meg en ny og stødig ånd, driv meg ikke bort fra ditt ansikt, ta ikke fra meg din hellige ånd, gi meg igjen gleden over din frelse, hold meg oppe med en villig ånd, jeg vil lære lovbrytere dine veier, syndere skal vende om til deg. En konge med all sin makt, med alle sine flotte egenskaper, Israels flotteste konge, ber på sine knær, Gud, ta ikke de hellige ånd ifra meg. Gi meg en ny og stødig ånd. Driv meg ikke bort fra ditt ansikt. Gi meg på ny din glede. Og da er mitt enkle spørsmål, han som tok bolig i kong David, og den samme Gud som har tatt bolig i deg, trenger vi egentlig be den samme bønn? Gud, skap et rent hjerte, en ny og stødig ånd. Ta ikke de hellige ånd ifra oss. Gi meg gleden over din frelse. La den spire fram på ny, og hold meg oppe med en villig ånd. La meg være et ja-menneske i ditt rike. La meg lære å gå i et tempo der jeg ikke sliter med Gud, men la meg få være et ja-menneske i ditt rike. For vi skal ikke haste og springe og slite oss ut så fort som mulig. Det er slett ikke Guds plan.
Så vi skal ha flere tanker i hodet. Be om sunnhet. Be om fornuft. Men aller mest be om at Hans Hellige Ånd må gjøre sitt verk i våre liv. Galaterbrevet 5:16-26. Jeg sier dere, lev et liv i ånden. Da følger dere ikke begjær i menneskets kjøtt og blod. For kjøttets begjær står imot ånden, og åndens begjær står imot kjøttet. Disse ligger i strid med hverandre, så dere ikke kan gjøre det dere vil. Men blir dere drevet av ånden, er dere ikke under loven. Det er klart hva slags gjerninger som kommer fra kjøttet. Hor, umoral, utskeielser, avgudsdyrkelse, trolldom, fiendskap, strid, sjalusi, sinne, selvhevdelse, stridigheter, splittelser, misunnelse, full festing og mer av samme slag. Jeg har sagt det før, og jeg sier det igjen. De som driver med slikt skal ikke arve Guds rike. Men åndens frukt er kjærlighet, glede, fred, overbærenhet, vennlighet, godhet, trofasthet, ydmykhet og selvbeherskelse. Slike ting rammes ikke av loven. De som hører Kristus til, har korsfestet kjøttet med dets lidenskaper og begjær. Lever vi ved ånden, så la oss også vandre i ånden. La oss ikke være drevet av tom ærgjerrighet, så vi utfordrer og misunner hverandre. Her settes det opp to scenarier. To bilder av to slags ulike templer. To ulike mennesketyper. Et menneske som er så gjennomsyret av sine egne lyster, som nekter å bøye seg for Guds bestilling, Guds ønske, Guds preg, som han vil prøve å innprente og forme oss med. Når mennesker ikke vil bøye seg, ikke vil ta imot, ikke vil gjøre dette til sine bønneemner om å bli preget av åndens frukter, ja, så blir en preget av andre krefter og er ikke et tempel der Gud blir synlig. Og det er til og med kristne mennesker som glemmer eller ikke ønsker å be den bønn. Og det som skulle ha vært et tempel der andre mennesker kunne møte den levende Gud, de kommer til et tempel og møter ikke Gud. Gud blir skjult i deres liv. Og jeg hørte nettopp om en næringsdrivende lenger nord på Jæren som fortalte at han hadde vært så bekymret i det siste, for det var så mange kristne mennesker som hadde vært så vemmelige, møtt opp på hans kontor, skjelt ut hans medarbeidere på en måte som absolutt ingen kristne burde ha gjort. Og så kommer de til han og sier at der kom en kristen mann, der kom en kristen kvinne. Og de oppførte seg på en måte, så hva er det med de kristne? Kan de oppføre seg sånn? Og så er den kristne sjefen deres så fortvilet og sørger og sa til oss andre som var på det samme bønnemøtet, kan vi ikke forkynne dette til hverandre? Vi blir templer, vi blir mennesker der Jesus på ingen måte blir synlig hvis vi turer frem på en sånn måte. Mennesker blir forvirret. Hvor er Jesus i deres liv? Når det er bare hat og ukvemsord som kommer, og så er de på bedehus og avlegger vitnesbyrd, og så kommer de i hverdagen, og Jesus forsvinner totalt. Mennesker blir veldig forvirret, sier han, om sine kolleger. Og dette må vi forkynne til hverandre. For når Jesus flyttet inn i våre liv, så var det ikke fordi at han bare sa seg fornøyd. Ok, nå har jeg fått en boplass. Her gidder jeg ikke gjøre en ting. Den gamle tapeten, det som er ødelagt med det vinduet der, det som henger og slenger der, la det bare være. Sånn er ikke vår Gud. Han vil gjøre sitt verk. Han klør etter å få lov å gjøre sitt verk. Og han kan til og med begynne om igjen, dersom det han hadde fikset må fikses på ny. For han gir ikke opp. Han er en opppussingsekspert. Han kan begynne om igjen, og det har han bevist, og det har han sagt. Og det kan mange av oss vitne om. Han begynner om igjen i våre liv, når vi enda en gang roter det til. For han gir oss ikke opp.
Han har tatt bolig i oss, og han vil vi skal være et tempel, så synliggjør han et tempel der Gud kan bli synlig for mennesker rundt oss. Så nå vil jeg at vi skal, vet du hva jeg tror vi skal gjøre? Vi skal reise oss opp alle sammen. Og så skal jeg be for dere, og så får du en bestilling om at de to som er nærmest deg der du er i benken, de ber du stille for. Ber om at Jesus må få lov å gjøre sitt verk. Så nå reiser vi oss opp alle sammen, og jeg ber en bønn, og i ditt stille sinn så ber du en bønn for de to som står nærmest deg. Og så blir det kanskje noen som får tre forbedere, og noen får en. Dette tror jeg ordner seg rimelig greit. Og Gud kan gripe inn om noen får tre eller fire forbedere, noen får en eller to. Nå ber vi for hverandre, og så gjør vi oss enige om dette. Rogaland og Jesus trenger mennesker som kan være et tempel for den hellige ånd, der Jesus kan bli synlig, og han trenger deg og meg. Og han ser deg, og han vil ha deg som sin bolig inntil den dagen du flytter hjem til han. Jesus, vi samler i ditt navn. Du som kommer med kjærlighet, glede og fred og tilgivelse til vår jord. Og du som sier at du vil bo i våre hjerter. Jesus, vi ber for hverandre. Takk for alle de navn eller sidekammerater som blir nevnt nå for deg. For det at vi ber for hverandre akkurat nå. Vi ber om at du må gjøre noe med oss. At vi aldri mer blir den samme. At du kan prege oss steg for steg. Og om vi får våre nederlag, og om det går gale for oss, så vis oss din evige vilje til å begynne på ny, til aldri å gi opp et av dine barn, om det går gale for oss. Jesus, la dine åndens frukter prege oss litt mer i 2017 enn i 2016. Jesus, la det skje med meg, la det skje med oss alle, og nå legger vi hverandre i dine hender. Preg oss og fyll oss. Gi oss aldri opp. Og la litt flere få se deg i oss i 2016 enn i 2017. Takk at du kan gjøre deg selv synlige dersom vår bønn, dersom vår lengt er å få lov å leve et liv i ånden. La oss få lov til det. Vi innvier hverandre til åndens templer, og takke for at du er villig og så syn på å bo i oss. Vi skal prise deg hele evigheten for det. Amen. Takk skal dere ha.